Nå er vi tilbake til en ny episode av Valdresmål, og vi skal få høre hva ordene i den forrige episoden betydde. Ja, da hadde vi ei tjaftause, e, da. Det ja, jeg skjønner jeg at det er et menneske som da auser ord seg en masse, ikke sant. E, Prata veldig mye. Så ble det sagt at det var ei tjaftause. E, backstage er jeg kanskje litt tjaftause. <laughs> ja. Var det da i, At det var ballint, det betyr at det rett og slett er litt øh, vanskelig. Det ble litt ballint. Det ble plundersamt eller klundrint. Eller masse ord for det. Jeg har hørt folk si det balla på seg. Betyr det at det blir vanskeligere? Da. Nei, det er en litt annen betydning, tror jeg. Men de øh, sa det var ballint når det var, var litt, ble litt problematisk. <laughs> ok og så hadde vi ei prøne, og det er ei knappenål, rett og slett. Ja. <laughs> knappenål. Okay, og så har vi tre nye ord i dag. Tre nye ord, og det er uh, på flasken. Uh, da kunne en legge ting på flasken. Legge ting uh, på flasken. Uh, det høres litt ut som magen, men det er sikkert nei, ikke det. Det er ikke i magen. Okay. Uh, uh, og så hadde vi pelement. Som uh, er noe som vi kan uh, da gjøre. Uh, Og så var det å ruinere. <laughs> Skal ikke ruinere meg? <laughs> nei, nei, ruinere. Det er uh, det sa meg før. At en ble uh, uh, Han ruinerte noe. Ruinerte noe, men det er ikke ruinere? Nei, ikke i den betydningen, tror jeg, som du uh, mener. Vil du vite hva disse orda betyr, så følg med på neste episode.